Nå skal vi se etter en elg som er på å kjøre der. Da må vi gå 100 meter opp til den der. Blått skilt. Vi må se. Bianca, kom her. Kom her. Nei! Sitt! Sitt! Ja, det var bra. Det, ta deg med ro! Det! Kom her. Vent. Det er sånn her. Det er en bit, ja. Ja. Ja, det er
I'm a big guy. Bianca, har du med rom? Bianca, kom her. Ja, men ta det med rom. Jeg får inn i fjæra. Are you okay? Oh, you got to get her, huh? Here on Crystal, what is it? Det er det i hvert fall.
fiken brofakke. Ja, hei. Nei, men du, hva er det her da?
Jeg ser ingen blod her. Det. Bianca, ta deg med ro. Det. Men ja. Så kommer blodroppa her da, Bianca. Nei, nå må du slutte. Det er ikke den vi går etter. Bianca. Ta det med ro. Fint du var, Bianca. Fint du var. Det. Nå går vi rolig. Ja, rolig. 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 Bianca, ta den med ro. Jeg har lugget her. Jeg er helt annet. Det, ta med ro, Bianca. Den går borte her. Her. Noen halv fucking time. Nei, nei. Bianca, vent da. Ta den rundt deg. Bianca. Han sitter og rundt deg. Du. Sitter og rundt deg.
Der er den ferdig. To og en halv time etter dere dyret med brekt fot her. Det er vel verdt litt drisking da, Bianca. Nå går det sikkert noen måløse kalver her da. Melk i jure og greier. Det er ikke noe særlig. Det er en legg som tar til morgen. Det er helt unna. Hva tror du, Bianca? Oi. Bianca! The end!